10 år så har duellen virkelig testet deltakerne våre på mange ulike måter. Både psykisk og litt fysisk. For diamanter blir skapt under press. Og etter å ha vært gjennom 8 helt forskjellige dueller, så befinner vi oss nå i finalen. Og det endelig på tide å finne vinneren av duellen 2022. Sponsor av Komplett! Men hvis det en spesifikk gren som har fått litt ekstra fokus i den sesongen her, så det speedrunning. For når du skal redde prinsessa fra Bowser, eller kommer jeg først i havet, eller overleve Mount Chiliad, så må du på alvor vise hva slags spiller du egentlig For Mama didn't raise no quitter. Og hvis du nei da, det bare tuller. Vi valgte speedrunning fordi det gøy. Man blir ikke stresset, ikke sant? Og det i nettopp dette stresset, hvor legender blir født. Og siden vi startet det her med et speedrun, så det bare passende. Nei, helt perfekt å avslutte sesongen med et speedrun. Så etter å ha lett nært og fjernt etter den siste hinderløypa som vi skal konkurrere i, så har vi endelig kommet fram til det perfekte finalespillet, som ikke bare har utrolig god variasjon, men som vi også alle sammen godt kjent med, og kan virkelig gi oss muligheten til å skinne. Og det da det bitte lille spillet med navnet. Astro's Playroom ble lansert sammen med PlayStation 5 i november 2020, og selv om hovedjobben til spillet var å vise fram den nye konsolen, og ikke minst da den nye kontrollen, så var det også en dritgod plattformer, og et nydelig kjærlighetsbrev til fans av PlayStation. Soundtracket også noe av det beste ever. For det at Astro's Playroom først og fremst en tech-demo, nettopp det som gjør gameplayet så variert, for her skal de virkelig vise hvor fet den nye kontrollen Og hvis du har lyst til å bli den beste speedrunneren, så holder det ikke å bare være flink til å løpe, hoppe, rulle eller svinge. Så i finalen av duellen, sesong 2, sponset av Komplett, så skal deltakerne våre ikke bare komme seg gjennom en level av Astro. De skal komme seg gjennom hele spillet, fra start til slutt, på kortest mulig tid. Dette enkelt den lengste duellen de har vært i så langt. Og her har dere The Rules. Deltakerne skal spille gjennom hele Astros Playroom på kortest mulig tid. Tiden starter så fort du har skutt Astro ut av kontrollen, og stopper i det øyeblikket du ser rulleteksten. Spillet delt opp i 5 deler, og rekkefølgen du skal spille gjennom Cooling Springs, CPU Jungle, SSD Speedway, Memory Meadow, og til slutt, siste boss. Og til slutt da, som alltid, akkurat som alle de andre gangene, så det ikke lov å jukse. Da blir det minuspeng og juksestrekk, noe som fuckings avgjorde hele duellen i fjor. Men før vi setter i gang den siste duellen for sesong 2, så skal vi en aller siste gang høre med de andre deltakerne. Så dere, hvem kommer seg gjennom Astro's Playroom først? It all comes down to this. Siste spill i duellen 2022. Jeg aner ikke hvem det som har den duellen her. Holder kanskje knapp på enten Nick eller Frida, fordi Frida veldig god i plattformspill, og Nick generelt god til å adapte underveis. Så en av de to tror jeg har den her. Dette jo et av mine favorittspill på PlayStation 5. Følger med konsolen. Veldig, veldig morsomt. Også veldig gøy å speedrunne, tror jeg. Og i tillegg så jeg regjerende mester, så det ikke så farlig ut om jeg ikke blir førstemann her. Jeg tror Nick eller Carl tar denne. Astro's Playroom en sånn perfekt sånn 3D-plattformer spill. Og jeg tror nok kanskje dette en ting som Nick kan være jæklig god i. Fordi Nick god i spill, og jeg vet han veldig glad i Astro's Playroom. Da Carl også. Men Nick tar sikkert den her. Er du denne finalen da? Astro's Playroom. Det mulig jeg holder en knapp på Carl. Det mulig Carl tar den Frida også. Nok truene stått av den. Jeg må nok holde en knapp på meg selv. Kanskje den kuleste tech-demoen som finnes til noe konsol-slash-spill noensinne. Her har jeg litt trua. Ikke det at jeg kan dette spillet noe særlig inn og ut. Jeg har bare spilt det en gang. Men I have a good feel. Maybe it's me. Etter meg eller Carl. Ja, etter meg eller Carl. Meg eller Carl. Og da setter vi i gang. Det siste spillet deltakerne skal konkurrere i Astro's Playroom. Og det store spørsmålet da, hvem kommer seg gjennom hele greia først?
Introducing the DualSense wireless controller. Yes, it's very impressive. Og der er den. Men min svart. Pew, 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 pew. Touchpadden, den finnes. Ho-ho-ho-ho-ho. Level up. Dette er masse sånn smådritt. Det er så gøy, altså. Vi har en mikrofon. Den finnes. Hello. Hello. Hallo. Chandel. Chandel. Me. Me. Ok. Så type, nå begynner vi. Nå begynner vi. All right. Da er det, faen, jeg er stresset, altså. Vi bare legger den ned, og tar vi altså genseren og sånn, at det kan fort bli litt varmt. Faen, dette er den mest intense duellen, synes jeg, da. Det er jo, det blir jo det. Det er jo tidens speedrun. Ok. 3, 2, 1. Boom! Ok, da har vi startet. Start. Den pipelyden i bakgrunnen er hunden din med leken sin. Hvem har dratt meg? Som en lang penis. Der, vet du. Hei, hei. Nå er vi i gang. Hvor er blå? Vi må komme opp. Der er blå. Ok, vi skal til Cooling Springs. It begins. What, bitch? Tenk at det er sånn inne i PlayStation. Ute er en sånn vanskelig map, er jo kjempegøy. Kom igjen, svøm alt du kan. Fordi vi må fort i mål her. Der er Kratos og Atreus der borte. Og et fly der. Ok, da setter vi i gang. Get out of here! Dette er jo egentlig et collectible-spill, så det byr meg litt imot å ikke samle på noen ting. Men, you gotta do what you gotta do. Ok, hva var dette her igjen? Nå skal vi zip up. Zip up that shit, og så, ikke sant, skal vi hoppe sånn. Ja, ikke sant, du hopper sånn. Ok, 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 I remember, kind of. Det er sånn ekstra lydeffekter til spillet. Det er vel faktisk den jeg liker minst å bruke. Den er jo helt fantastisk søt. Jeg husker jo når PlayStation var nytt. Faen altså. Og den her, ja, den her husker jeg dessverre. Jeg tror jeg sleipet på den her. Men det ser ut som jeg gjør det formidabelt bra. Sånn var det, ja. Dette her? Nei! Sånn, ja. Åh, det er så gøy, vet. Off we go. Dette er intenst, ass. Fy fader. Her var det kaldt, men det går bra, for vi er en robot. Halla, Pingus! Men da, den delen her var den som liksom ikke friket meg ut, men det var den som sjokkerte meg mest med teknologien, fordi det at jeg kan kjenne at jeg kjørte på isen. Så jeg har skjøter også, vet du. Er det en ting Astro ikke kan? Det er å løpe fortere. Nå var det unna, Gunnar. Ok, ok. Ok, we call that free skip. Ok, ok. Åh, oh, dette er så koselig, altså. Det er så sykt koselig. Fordi, herregud, jeg spilte jo inn Jump King for et par dager siden. Så det er jo skikkelig å gå... Åh, jeg må skrive... Flytt en bra content! Kan du bare banne nå? Satan, pikk og p***! Åh, yeah! Det hadde vært veldig surt å døde akkurat der. Ok. Ja, det var den, da. Bitte, bitte, bitte. Så er det tilbake til den der hoppefanskapen, som jeg egentlig ikke... Det her mener jeg husker var den kjipeste. Jeg sitter liksom og håper at det går så dårlig med andre. Jeg føler ikke at jeg er veldig sånn støttende kollega akkurat nå. Don't be hasty. Den beste gutten sparer på krutten. Faen, er dette sånn secret room? Det var det, vet du. Helvete. Nei, dette har vi ikke tid til! Jeg driter i Botoroko! Fy fela, favela! Det er gutten som kan. Ikke bare kan, men har spilt tv-spill før, for å si det sånn. Fy fader. Det var faktisk litt vanskeligere enn jeg kunne huske. Jeg mente at dette var en sånn breezy platform experience, men det var kanskje ikke det. Ok. Det ser farlig ut som dette var level 1. Det er gøy dette her, altså. Det er gøy. Det er skikkelig, skikkelig, skikkelig gøy. Dette er en sann klassiker, altså. En PlayStation 3. Nå er neste. Da er CPU Jungle. Vi skal på grønn. Da tar vi den grønne banen. Der er CPU Jungle. Nå skal vi være apekatt. Det er gøy.
Den klatregreia, det var det morsomste. Vet du, Render Forest, kom igjen, nå springer vi. Nå springer vi så fort etter. Ok, da bare setter vi i gang med den eneste gang. Det ikke en sånn Bloodborne-kar eller noe sånt der? Jeg mente han var her, og drev å tulle og klippe gress og sånt. Men vi har ikke tid til de kule easter eggsene nå, vet. Nå er det bare å flette, da er det bare å gønne på. Bare musikken her, det er så forseggjort. Alt dette er så forseggjort. Men når vi kommer til neste bane, da kommer virkelig musikken, ja. Og der er vi, det er så clever. Det spillet her er veldig clever. Jeg håper de folkene her får lov å lage flere Astro-spill, eller i hvert fall flere spill. Her er det jo superspeed som gjelder. Jeg skulle ikke være her. Oi, å nei. Den drepte vennene sine. Det er ganske hardcore. Da vet du at de er slemme. Da er vi akkurat, og da skal vi klatre, og det gjør man sånn. Åja, det er fanen som gjør man der, ja. Sånn. Ok, åja, og så er det sånn der jævla motion helvete igjen. Ja, det er den, ja. Ok, jeg skal se hvordan var den igjen. Sånn, ja. Jeg er for gammel for dette her. Oi, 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 ok. Det er veldig, litt så langt, mest fysiske av duellene. For nå er det mye kontrollebevegelser som foregår, altså. Jeg tenker liksom alle som satt og spilte her ser litt ut som en person som aldri har tatt en gamekontroller før. Se, veldig dårlig med commenting fra meg her, men det er fordi at jeg blir så voldsomt fokusert. Vi må bare gære god fest. Ok, nice. Der vet du, var vi oppe. Det var ikke så verst, tror jeg. Ok, I'm back som en liten boy. Jeg fikk i bua. Og bam, sånn. Hold on, vel? Jeg liker sånn der motion control på ting som må skyte bua og sånt. Der, vet du. Er ikke lur nok for bjørn. Fuck you. Blasting fools. Og så kommer du, vet du. Du er en sånn miniboss. Oh god. Oh god. Dette var litt rå kameravinkel nå, spiller. Ok. Bam. Wham bam. Thank you, ma'am. Nei! Nei! Der da! Er det der nå, eller? Fortsatt Sina. Fortsatt Sina. Yeah! Hurra! Og så er det dette her igjen. Dammit. Det er så bra, vet du. Ja, der da. Ok. Feil hånd! Det gikk akkurat. Fy søren. Boom! Boom! Shake the roof! Faen! Ta tak da, din jævla apkatt! Nei, men... Og så p***te f***! Helvete! Ok, det var level 2. Det var level 2. Da er vi halvveis i the levels. Hunden min skjønner ikke hva som skjer i det hele tatt. Jeg sitter der og prater for meg selv. Jeg prater jo ikke til henne. PlayStation 4! Det er vel den jeg har spilt mest på, sånn sett. Det er nok... jeg brukte studierollen mitt for å skaffe PlayStation 4, husker jeg. Så da er denne holdt seg special place in my heart. SSD Speedway, den røde. Skal til den røde boksen. Den kuleste banen i min mening. Også den banen med desidert kulest musikk. Yeah boy! Take me there. And it begins. SSD Speedway. Dette var første brettet jeg spilte, og for så vidt også mitt første møte med PlayStation 5. Her er det neonfarge, altså. Her er det en party. Wow! Hihi! Og nå skal vi gå fort. Ikke treff meg! Nei! Vær snill da. Vær snill da. Nei! Det der, ja. Har du sett på makene, sa kjæringa, og slapp en... Buster Sword. Ok. Det er så litt skummelt ut. 5 kroner ved jeg på at vi ikke skal treffe deg. Ja, det var 5 kroner jeg vant, for å si det sånn, men... Nei! Jeg så den seriøst ikke! Jeg skjønner ikke helt hvem jeg traff, visst da. Der treffet jeg veggen, det så jeg. Ja, nå ser jeg den, vet du. Bare jeg som var blind. Unnskyld meg! Ble jeg kjørt på trafikk? Visste ikke det var mulig engang, jeg. Du har ikke krasjet i... det var litt close, synes jeg. Bibi-dibi-dibi! Hvor skal jeg?
Det er så søtt, vet du. Hva som skjer her da? HD. Get out of here. Vi skal opp i raketten. Opp i raketten. You've got to get to the rocket, Batman. Super opp da, kom igjen, sånn. Det er veldig søtt. Og vi skal opp into space. Jeg vet ikke om jeg hører det, men det rister så herlig i den håndkontrollen nå. Det er litt som sånn gammelt maskingevær. Ja, det er så gøy altså. Jeg tror jeg har ikke vært flink nok til å skryte av det spillet her, føler jeg. Ok, det gikk fint, faen, disse hadde jeg helt glemt. Begynner du med elektriske vegger og skit og møkk i 14 der, men tror du går fint? Ok. Nice. Skal vi lande der, eller skal vi ikke det? Jo, det skulle vi, ok. Ja. Åh, det er for gønner. Arne må spille og bli fett på sin og sånn. Stemmer, vi skal skyte ting. Vi får vårt skytevåpen. Ikke kom her og tro at dere kan ta meg her når jeg kan skytevåpen. We got no time for you enemies. We got a race to win. Oi, der fulgte jeg ikke med. Oh god, det var mange. Oh nei, evacuate. Ok, huff. Alle er glad for å se meg. Jeg lurer på hvem de andre astroene er. Hvorfor får Astro, vår Astro, sånn særbehandling? Og liksom blir helten. Det er tydeligvis mange folk som jobber her. Å, da har det begynt, ja. Da har det begynt, men det går fint. Vi dodgea dem like a pro. Oh boy. Her er det masse ut. Lunbara var inte for stor i tissen. Var inte for stor i tissen. Nei, jeg var litt for stor i tissen. Her må du ikke sprette i taket, for da spretter du ut det helvete. Hun ser på meg og vifter med halen og piper med leken. Ja da. Han er i bus. Og så var det denne varien da. Hva gjør man her igjen? Jo, man skal detonere de, skal man ikke det? Jo, det skal man. Den bossen her er litt tricky, husker jeg. Jeg synes det er vanskelig å treffe og styre med denne dotten her. Skyt her borte. Skyt her. Sånn ja. Bra. Og så brenner vi deg! Boom! Get wrecked! Og da... Yeah! Og dette er... Hvem er det her? Det er så... Det er så jævla kul, den der lyden der. Og de der blokkene som er i bakgrunnen. PlayStation 2 er nok den PlayStation jeg har minst forhold til, tror jeg. Ja, jeg sa det. Xbox-gutt, det vet du. Jeg fnøs av folk som hadde PlayStation 2. Jaså, vil dere bare spille masseprodusert overhypet spill? Ikke kvalitet for Microsoft Studios, sa jeg til alle. Fikk jeg juling da, på ungdomsskolen. 3 down, 2 to go. Da er det down Memory Meadow. To the lilla Memory Meadow. Dette er jo da PlayStation 1. Åh, det er fin bane. Jeg liker den der ledninggresset, altså. Memory Meadow! Åh, den her er så koselig, ass. Musikken er også, ja, alle tider superkoselig og holdsom. Men jeg husker at den blir litt tricky etter hvert. Jeg vet ikke hvor bra det går nå, men jeg har det veldig, veldig gøy. Dette er veldig morsomt. Det er dårlig gjort. Oi, hva var det for noe? Blæs på toppen, ja. Nei, fy faen! Det skulle ikke vært lov å være så revet i spillet som jeg er. Ja da, her var det noe å dra i. Sa så brura. Nei, så var det en artefakt! Her er mitt kontroversielle hottake-mening. PlayStation-kontrolleren var bedre før de adda analogstick. Er det min her jeg skal? Det virker ikke sånn, nei. Det var bare kameraet som tok meg med. Slutt å blåse på meg, du er. Oi, her blåster det fælt, men det går fint, det er ikke noe, ouch, hva var det for noe? Nå tosse vinden, fy faen. Jeg skulle bare ikke stort på vinden. Oi, jeg har fått paraply. Det er fordi det regner. Slags propp vi drar ut her da. Astro må virkelig være gjennom mye greier, altså. Opp til Memory Meadow. Oi, er det her det er sånn ball?
Åh, den ballen, den litt gøy. Hallo, ballen. Jeg må jo si at alle episoden av duellen, så det den her jeg har kost meg mest med. Jeg glemmer faktisk at dette en konkurranse nå. Woohoo! Bumpers! Woohoo! Bowling! Og så rett på bowling. Rett på bowling. Skal vi bort her nå, eller hvilken vei skal vi? Hvilken vei skal vi? Her? Er det her? Tror du det? Oh yes, det var riktig. Du hører den stikkostyringen, vet du. Det greit å gi litt ekstra futt i tilfelle. Man vet jo aldri. På latter for teknikken. Så regner jeg til en bare jeg har automatisk paraply. Jeg har et standard, plutselig, elektroplate. Lurer på om det noen av de andre som husker Astro. Nei! Det nesten for kult dette, vet du. Det var dårlig gjort, altså. Akkurat det jeg hoppet på, vet du. Jeg stoppet jo akkurat! Ja, kjempekult! Ja, for jeg tror det akkurat den biten her. Helvete! Her det mye timesavers, hvis du har flaks. Blast and fools! Oi! Det var en seer til TV. Nei, it's the giant boy. Å, han snill, han. Det jo jernkjempen. Du en ganske big boy. Hvor har du tenkt? Ok, greit. Åh, med ball igjen. Med boble, som det så fint heter i en del 3D-plattformer med multiple. Bam, bam! Dette jo flipper. Boink, boink. Nå jeg forvirret. Shit, fuck. Hva skjer nå? Det. Nei, sånn. Slutt da. Vent. Is. Nei, stopp! Fy fader! Det mennesket som fant ut at Ice Physics skulle være i spill, han bør bli hengt etter... Boink! Oh, wow! Skulle ikke lydeffekter når jeg har meg selv. Og der var vi oppe på slutten på level 4. Da det bare siste boss igjen. Åh, den lyden der. Den lyden der. Den bringer tilbake så utrolig mye minner. Det helt sjukt. Det nok den oppstartslyden som mest rører et eller annet i meg. Det har med PlayStation 1, vet du. Det en vakker konsol. Og da er vi vel klar for siste boss. The biggest boss in the game. Og den er vel nede i kjelleren. Ja da. Ja, de her står de og skjelver. De skjelver i buksene sine. Åh, jeg må finne den. Åh, faen, hva er den da? Hvor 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 da kommer vi til kjelleren? Her. Her er det. Oh yeah, let's go. Unna meg, folkens. La en profesjonell få slippe fri. Dette hadde jeg ikke tenkt på, vet du. Hadde jeg følt med, vet du, så jeg visste hvor den var. It's the portal to the end of the game. Skal vi se, folkens. Have no fear. Nick is here. Jeg skal fikse det her. Hvordan verden kommer til kjelleren? Jeg vet ikke hvordan jeg kommer til kjelleren, da. Let me through. Vi skal tilbake inn i tid, vet du. Sitter på sånn retro AF. Men da 1994, da var jeg et år. 1994. 5 år etter jeg ble født. Å, herregud, det Bien. Det before Nick. Jeg var ikke født her. 1994. OL på Lillehammer. Tilbake til fortiden. 1994. Hva skal vi gjøre? Nei, jeg har bare tullet med noe som jeg ikke burde ha tullet med her. Hvordan får du åpnet den siste banen her, da? Ah, pokker. Yes, det var i hvert fall 5 minutter. Wasted. Åh, fy faen, det må se dere på PlayStation, altså. Det var noe for seg selv. Åh, det så nice. Det sånn nice build-up. Jeg elsker det build-upet her. Fordi jeg visste jo ikke hva det her var, i det hele tatt. Og det gjorde det litt skummelt. To hjerte. Oi, oi, oi. Husker ikke hvordan man skal ta den bossen. Men vi har 3 liv, ser det ut som. Vi har 2 hearts. Og der kommer den, vet du. Den originale PlayStation Tech-demoen. Let's go. The T-1000
Tech Demo X. Husker ikke jeg hva han her gjør for noe. Ok, han skyter disksk. Skjønne! Ja, nå har vi to liv også, ja. Nei, slutt da! Åh, ok. Å, jævlig. Der fikk jeg vondt. Slår til den midt i øyet. Ja, det kult da. Dette har jeg ikke spilt før. Klassiske lillefotovennene hans, der også er det jo en T-Rex. Som de blir venn med til slutt. Nei, ble jeg truffet? Faen, nå nei, den prøvde å lure meg også, men det går fint. Midt i øyet. Oh yeah, oh yeah, da er jeg vel ferdig da. Nei. Har blitt Mecha Tyrosaurus Rex. Har blitt Tyrannosaurus Rex for den nye generasjonen. Interessant at det gikk for en robotdinosaur, ikke en faktisk ekte dinosaur, for å vise hvor realistisk de kunne gjøre en T-Rex, liksom. Jeg er litt stresset, for jeg har lyst til å fullføre dette her. Få det til på første forsøk. Ikke ta og skyte meg! Og skyter han moderne disker. Ingen skal si at han ikke følger med i tida. Oi, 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 oi. Nå er det mye dritt her. Nei, fy søren, han skyter sine egne. Oh my god! Oh, nei, altså! Det et problem. Oh my god! Ok, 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 jeg vet. I wanna punch your face. Og nå slår man alt med kan, vet du. Er han down? Neida. Ok, ny runde. Pakker. Litt vanskelig dette her også. Still got one life, ok, ok. Å nei, jeg så fuktig, jeg så fuktig. Og han har laser i det jo. Det var mye med siden av øyet. Og jeg får en trophy til. Og jeg pelmer den i tynet, ass. Nå har man. Bam. Og... I think he... Åh, jeg vet du, vi må dra ut. For en herlig siste boss også. Du kommer med meg! Dette er dyreplageri. Nå er du dev, kompis! Åh, jeg smalt den tunga. Rett i trynet, så han fikk vondt. Og da har jeg vel teknisk sett rundet Astro's Playroom. Og med det også, håper jeg, satt en stopper for duellen 2022. Vi klarte det! Gratulerer, Astro. Bra jobba. Du er en flink liten robot. Her kommer rulleteksten. Ja, det er over. Astro's Playroom. Det var et bra speedrun, ass. Det er et så quality speedrun. For en herlig siste boss. Det her er altså kult, da. Jesus Christ. Det blir noe annet når du skal gjøre det på tid. Da har jeg selvfølgelig klart å bli litt syk og sånn. Det var alt for spennende, ikke sant? Det var det det var. Men da har vi kommet oss gjennom alle spillene i duellen sesong 2. Og før vi avslører vinneren, så skal vi først finne ut av hvem som kom seg gjennom Astro's Playroom på kortest tid. Så her har dere The Scores. På sjetteplass, med 58 minutter og 11 sekunder, så har vi Rune. Rune fikk en fin tid på alle bretta, og alt så ut å gå veldig bra, helt han ikke fant veien til kjelleren. På femteplass, med 46 minutter og 55 sekunder, så har vi Svensen. Han kom seg overraskende raskt gjennom The Cooling Springs og CPU Jungle, men SSD Speedway viste seg å være den mest dødelige banen, selv med det beste soundtracket. På fjerdeplass, med 46 minutter og 37 sekunder, så har vi Bjørn. Og her har vi mer eller mindre den samme situasjonen som Svensen, med et godt run gjennom de to første bretta, etterført av en veldig sinnet SSD Speedway. Sorry, jeg skal prøve å få opp energinivået litt. På tredjeplass, med 40 minutter og 43 sekunder, så har vi Carl. Carl hadde noen ekstremt gode tider på de første bretta, og klarte å komme seg nok så helskinnet gjennom The SSD Speedway. Men det var det dårlige været i Memory Meadow som endte opp med å gi den mest motstand. Og da står det til slutt mellom Frida og Nick. De hadde gode tider på de første banene, kom seg relativt greit gjennom The SSD Speedway, og de var også flinke til å navigere det dårlige været i Memory Meadow. Så den beste speedrunneren i dag, og den personen som kom seg gjennom hele Astro's Playroom på kortest tid, var... Frida med 39 minutter og 39 sekunder. Etterfulgt av Nick med 39 minutter og 57 sekunder. Her klarte jeg ikke å finne et bestemt sted der noen gjorde det bedre enn den andre. Noe som betyr at det som endte opp med å avgjøre alt, var alle de bittesmå øyeblikka, der Frida klarte å bruke mindre tid enn Nick. Så close var det.
Så gratulerer, Frida. Du var den beste speedrunneren denne gangen, og kom deg gjennom hele Astros Playroom først. Og da har vi endelig kommet til det øyeblikket. Og da har vi endelig kommet til det øyeblikket som alle har ventet på. For det på tide å kåre vinneren av duellen 2022. Så da har jeg samlet opp alle de ulike skårene og crunchet the numbers i Excel. Så her har dere sesongens aller siste leaderboard. På sjetteplass så har vi Rune med 20 poeng. På femteplass så har vi Svensen med 21 poeng. På fjerdeplass så har vi Bjørn med 27 poeng. På tredjeplass har vi Nick med 39 poeng. Og vinneren av duellen 2022 er da Carl med 41 poeng, etterfølt av Frida med 40 poeng. Selv om han ikke klarte å ta Bowser, så startet Carl bra med en tredjeplass i Mario Bros. Så gikk det litt ned med en fjerdeplass i Golf, og enda en tredjeplass i I Am Fish. Men det var i Mario Kart der Carl begynte å bli en skikkelig trussel, for ikke bare komme seg først gjennom duellcupen, men han fortsatte å håve inn poeng med andreplass i Jump King, andreplass i GTA, førsteplass i Mario Party. Og selv om det endte med en tredjeplass i både PUBG og Astro, så var presentasjonen hans i midtpartiet så sterkt at han klarte å sikre seieren. Så gratulerer Carl, din gærne gærning, for du er vinneren av duellen 2022. Og med det, så var nok en sesong av duellen over. Sorry for at den pausen midt i ble så lang, og sorry for at jeg ble syk, og at den finalen kom så sent. Dette tok mye lengre tid å klippe enn det jeg trodde det skulle, så jeg håper dere har koset dere med episodene. Og hvis du har noen favorittøyeblikk fra sesongen, så skriv dem ned i kommentarfeltet, for jeg er nysgjerrig, ikke sant? Og så må vi så klart gi en ekstra stor takk til Komplett, som sponset denne sesongen av duellen. Så tusen takk for det. Dette har vært duellen 2022, så da sier jeg ha det bra for denne gangen, og så avslutter vi hele greia med musikken til Astros Playroom.